Scott og Amundsen av Roland Hundford. Boka handler om Scott og Amundsens kappløp mot Sydpolen i 1911, og forteller om kappløpet dag for dag. Forfatteren stiller de to ledertypene opp mot hverandre og gir et innblikk i deres bakgrunn og miljø rundt dem. For å lese mer om boken, klikk linken under.